Yes. Da går vi bare rett på her. Velbårne herr Sorenskriver Hansen. I lengre tid skal et kvinnemenneske ved navn Simonette Wold, føderådsenke på gården Nordgjærø, have bedrevet en omgjengelse som imot naturen, sodomiteri, og senest med sin tjenestepike Olava Nilsdatter. For denne sin unaturlige omgang med sitt eget kjønn hun oftere blevet tiltalt av min formann i embetet, nemlig sogneprest Debes. Fra min side alt forsøkt til muligens forebyggelse av et så vederstyggelig levnet. Hvor gjerne jeg enn ser at der ikke ble rørt mer enn skjeet ved en så smutsig sak, byder dog min embetsplikt at fremdrage saken offentlig. Og dette et utdrag fra et brev som ble skrevet av sogneprest Kaspar Hansen i Rødøy Prostegjeld, som han sendte til sorenskriveren i Helgeland i 1844. Og dette ble altså begynnelsen på en rettsprosess som skulle vare i 3 år og involvere rundt 20 vitner fra lokalsamfunnet i Rødøy om denne Simonette Wold og det hun hadde holdt på med. Simonette hun var 65 år gammel da denne saken ble satt i gang, men ryktene om henne hadde altså gått i bygda helt siden 1809, altså i 35 år. Så jeg skal rett og slett fortelle litt om Simonette og den historien her. Den forbrytelsen hun ble tiltalt for å ha begått var altså omgjengelse mot naturen, eller omgjengelse som imot naturen, som da altså straffes med bål og brann ifølge Kristian Vs norske lov fra 1687. Denne loven ble heldigvis, eller strafferammene ble heldigvis endret litt igjen i 1842. Da gjorde man det om til straffarbeid i stedet for dødsstraff. Det var jo hyggelig av dem. Men som dere også kanskje ser, så denne lovparagrafen ganske kort og ganske lite informativ. Omgjengelse mot naturen var rett og slett ikke særlig nøyaktig definert i norsk lovverk. Så man regner liksom med at altså, omgjengelse mot naturen i stor grad måtte innebære penetrering. Så man tenkte at sex mellom menn og sex mellom mennesker og dyr, det var definitivt omgjengelse mot naturen. Men sex mellom kvinner var litt mer uklart. Så det ble en stor diskusjon dette her om det Simonette hadde gjort kunne regnes som omgjengelse mot naturen, og dermed være straffbart. Så hele denne rettssaken gikk rett og slett i stor grad ut på å finne ut hva Simonette og tjenestejentene hennes egentlig hadde gjort for noe, og om det da kunne regnes som et straffbart forhold. Så de gikk i gang med å intervjue eller avhøre, som jeg sa, rundt 20 vitner om dette her fra lokalsamfunnet, og fant ut en del ting da om hva Simonette hadde holdt på med. Ryktene om Simonette hadde jo som sagt da gått i rundt 35 år i bygda, og alle disse rundt 20 menneskene som ble avhørt hadde hørt om dette her. Enten så hadde de observert noe selv, eller hørt noe selv, eller så hadde de i det minste hørt om dette alminnelige bygderyktet, da, som de kalte det, om at Simonette drev og holdt seg med damer da, i stedet for med menn. Så det ble sagt at Simonette har hatt det ryktet på seg at hun ikke skulle være således skapt som andre fruen Timmer, og derfor betjene seg av andre midler til sin vellyst enn alminnelig efter naturens lov. Og dette her jo litt interessant. Dette med at hun ikke skulle være således skapt som andre fruen Timmer kan jeg bite det litt merke i. For på dette tidspunktet, på 1800-tallet og også tidligere, så var det ofte en tanke at kvinner som hadde sex med kvinner, ofte hadde en unormalt stor klitoris som de dermed kunne bruke til å penetrere andre kvinner med. Så det at folk påstod at Simonette ikke var skapt som andre fruen Timmer, kan nok ha hentydet på det. Og dette her ble sett på som såpass viktig å finne ut av at i løpet av rettsprosessen så ble Simonette faktisk undersøkt av lege. Men de fant ut at hun så helt normal ut, så det var ikke noe der. Simonette, hun hadde vært gift 2 ganger, hun var enke. Og ryktene sa jo selvfølgelig også at Simonette ikke ville ligge med sine ektemenn. Selv så påstod hun at grunnen til det var at første ektemann, han var spedalsk, så hun ville ikke ligge med han. Kanskje forståelig nok. Ektemann nummer 2, han var visst nok utro, så hun ville ikke ligge med han heller. Og dette var liksom allment kjent i bygda. Men
det ble også da sagt at både hennes tidligere ektemann og Olava, denne tjenestejenta, som også ble beskyldt her da, i denne anmeldelsen fra sognepresten, hadde sagt diverse ting, mens andre mennesker var til stede, som også hentydet på at Simonette var mest interessert i damer. Så det var noen som sa det at så vel hennes forrige mann og Olava har i sine samtaler med vitnet hentydet på at Simonette skulle finne attråd til fruen Timmer i stedet for til mannfolk. Så lokalsamfunnet tenkte rett og slett det at Simonette hun forelsket seg i kvinner, eller var interessert i kvinner og ikke menn. Så dette her handlet ikke nødvendigvis bare om seksuelle handlinger heller, men også faktisk om at folk tenkte at Simonette var faktisk lesbisk, selv om man ikke brukte det begrepet på dette tidspunktet. Så har jeg i hvert fall inntrykk av at bygdefolket hadde en viss sånn tanke om at Simonette faktisk hadde noen, man skal si, sånn kjærlighetsfølelser da, rettet mot kvinner, og ikke bare at hun drev med noen litt sånn iffy seksuelle ting. Og i løpet av nei, hva skal vi se, nå hopper jeg over et punkt. Yes. Og det ting som tyder på at folk var ikke så veldig opptatt av å skjule dette her heller. Altså, ryktene hadde flydd lenge, og både Olava og mannen hennes hadde tydeligvis snakket høyt om dette her, mens andre mennesker kunne høre det. Og et annet vitne sa også det at en dag hadde hun hørt Olava stå og rope ute på gårdsplassen etter at hun hadde kranglet med Simonette. Og hun hadde da sagt følgende: «Du er aldri mer fornøyd enn når du får ligge og ride på jentene.» Senere ble det også lagt til at hun hadde sagt «både med den løse og den faste». Så ja, vi kan jo bytte oss litt merke i det. Jeg skal hoppe videre, jeg kan tenke litt på det imens. Det var også en annen tjenestepike som ble dratt inn i dette her, som også ble tiltalt for å ha vært med på dette. Hun heter Birgitte. Og det var et øyevitne som sa at hun faktisk hadde sett Birgitte og Simonette i sengen sammen. Hun sa det at hun hadde stått utenfor Simonettes stue en dag, hvor hun hadde hørt sådan fryd og latter der innefra. Så hun hadde gått inn, og der så hun Simonette og Birgitte i sengen sammen. De lå under dynen, nakne til beltet, og Simonette lå oppå Birgitte, og, skal vi se, gebærede seg i sengen aldeles som et mannfolk under en sådan forretning. Og innlod Simonette seg med at hun nå skulle give henne kjettingen. Altså Simonette sa til Birgitte at nå skulle hun give henne kjettingen. Igjen, det er noen ting her. Så dette her med kjetting og den løse og den faste er nok koblet til et annet rykte som også florerte rundt Simonette og hva hun holdt på med. Og det var nemlig det at angjeldende skulle være i besittelse av en innretning som en mannlig kjønnsdel, der skulle være forferdiget av fløyel, altså skulle være laget av fløyel. Jeg vet ikke om dere er enige at fløyel er et godt... Hva skal vi si? Nei, vi skal ikke snakke om det. Men de kalte også denne innretningen for en løsfyr. Så det er akkurat det det høres ut som det vi i dag ville kalle for en dildo. Og dette her ble også ganske viktig for den videre rettsprosessen, nettopp å finne ut dette her om Simonette faktisk eide en sånn løsfyr eller ikke. For da i mangel på en unormalt klitoris som hun kunne penetrere andre mennesker med, så måtte man jo da kanskje satse på at hun da hadde en annen måte å gjøre det på, sånn at man kunne kalle dette for omgjengelse, og dermed straffeforfølge det. Så hele rettsprosessen gikk da ut på at de skulle prøve å finne ut av dette her. Og Simonette og disse to tjenestepikene, Birgitte og Olava, tilsto alle tre at ja, de hadde gjort dette her. De tilsto at de hadde dasket flatkunt. Og det er akkurat det høres ut som. Det bestod da i at Simonette hadde ligget oppå de to andre og gnidd seg mot dem. Men alle tre nektet for at det noensinne hadde eksistert noen løsfyr. Så alle tre nektet for at penetrering noensinne hadde funnet sted. Og så da i mangel på en måte bevis på penetrering, så ble det ganske vanskelig å si at disse tre faktisk hadde begått det lovbruddet som de var tiltalt for, nemlig omgjengelse mot naturen. Men som dere kanskje husker i starten, så sa jeg vel kanskje at de ble dømt. De ble straffet for dette her. Så hva var det de egentlig ble straffet for? I første rettsinstans, den lokale retten på Rødøy,
så mente man det at det fantes nok bevis for at denne løsfyren eksisterte. Så de mente at penetrering definitivt hadde funnet sted, og at de derfor kunne dømme disse 3 for omgjengelse mot naturen. Så det gjorde de i første rettsinstans, så ble de dømt for det. Men saken ble jo da anket, sendt videre opp til neste rettsinstans, som var stiftsoverretten i Trondheim. Og der mente de det motsatte, nemlig at det ikke fantes nok bevis for at denne løsfyren eksisterte. Og de valgte derfor å frikjenne alle 3. Men dessverre for dem så ble da saken anket igjen og endte opp i Høyesterett. Og i Høyesterett så ble det altså diskutert mye opp og ned dette her. Og det ble sagt diverse ting om dette å daske flatkunt og om det kunne kalles omgjengelse. Og en av dommerne uttalte følgende: Kvinnfolk kunne blott berøre og gnide hinanden utuktigen. Der blir vel ei spørgesmål om legemlig omgjengelse, vel om noen omgjengelse. Og det har en stor indre usannsynlighet at Kristian den 5. skulle havet ville sådan kåte og vellystige friksjoner, straffet med bål og brann. Der var nok alt for mange kåte unge fruentimer, der efter denne fortolkning av loven skulle være brente. Igjen her så det mange ting som jeg dessverre ikke har tid til å snakke om. Men så igjen, her var det enighet om at det å daske flatkunst, det var ikke nok. Det kunne ikke kalles for omgjengelse. Men de vurderte det likevel sånn at dette her var såpass alvorlig at det likevel måtte straffes. Og den samme dommeren sa altså dette, at en sådan utelighet som de angjeldende har bedrevet, og som har vakt skandal vidt og bredt i bygdene, det kan ikke gå ustraffet. Så i mangel på et lovbud å faktisk straffe dem etter eller dømme dem for, så gjorde de noe som faktisk var relativt vanlig på 1800-tallet og tidligere, nemlig å finne på et eget lovbrudd. Det høres jo kanskje litt rart ut i dag, man skal jo liksom dømme, ikke straffes uten etter dom og dømmes uten etter lov og sånne ting. På 1800-tallet så var det ikke så nøye på det. Man mente det at hvis man helt tydelig hadde begått noe som burde være kriminelt, så kunne man lage et eget lovbud som kanskje lignet på et som allerede sto i loven, men som ikke helt matchet med det lovbruddet eller den kriminelle handlingen som faktisk var begått. Så det man gjorde var at man lagde et eget lovbrudd som man da kunne straffe dem etter. Så det de ble straffet for, nå kommer vi helt rundt til starten her, var forargeligt, uteligt forhold. Så det betyr rett og slett bare usømmelig oppførsel. Enkelt og greit, de ble rett og slett dømt og straffet for å ha gjort noe som var litt sånn seksuelt ugreit. Og Simonette, hun var jo den som hadde gjort mest av disse 3, det altså absolutt den mest aktive parten. Så hun ble dømt til 1 års straffearbeid på tukthus, mens de 2 andre kun ble dømt til 15 dagers fengsel på vann og brød. Så de slapp jo ganske billig unna da i forhold. Og Simonette, hun var jo ganske voksen da hun ble tiltalt og denne rettssaken ble satt i gang. Og hun satt altså på tukthus fra 1848 til 1849, fra hun var 60 til hun ble 70 år gammel. Og dro hjem igjen etterpå, bodde resten av livet sitt på gården Nord-Gjerøy på Rødøy, og levde faktisk der helt frem til 1873. Hun ble 94 år gammel. Og denne saken her kan nok til en viss grad ha påvirket senere rettspraksis. Det at man avgjorde at sex mellom kvinner, i hvert fall i mangel på penetrering, da faktisk ikke kunne regnes som omgjengelse mot naturen, ble ganske viktig for senere rettspraksis. Så noen år senere så var det en lignende rettssak som skjedde i 1854, hvor 2 kvinner ble frikjent for det samme lovbruddet. Og også senere da i 1889 så ble faktisk loven endret. Man gjorde det sånn at kvinner ble tatt aktivt ut av loven, og det var kun sex mellom menn og sex mellom kvinner og dyr som fremdeles var ulovlig. Og den loven ble jo faktisk stående helt frem til 1972. Så damer slapp ganske billig unna mye tidligere. Takk for meg.